Tabitas jul, Tabitas jul, nå har du chans. Bli med på äventyret, vi önskar oss stå sammen om och hjälpa de som är utan omsorg, utan mat och inte har nå klær. Vips ett bidrag till 529205. Hjertelig velkommen til Tabitas jul. Og i dag så har vi en sporty, hjelpsom og generøs dame på besøk i vårt julestudio. Hun har vært barnevaktansvarlig på SATS, og har vært husmorvikar, og hun er en av våre trofaste sponsorer i Tabita Go. Hjertelig velkommen, Wenche Rønning. Tusen takk. Kan du fortelle oss litt om deg selv? Ja, jeg er dame på 63 år, bosatt på Heimdal, og har bodd her i rundt 30 år. Jeg liker å holde meg aktiv, så jeg trener på treningsstudio, driver litt med dekktrening, fem i marka og litt opp i fjellet innimellom. Jeg liker håndarbeid, liker å være litt kreativ. Og jeg liker å synge, så jeg fer helt til Rindalen og synger. Det er mitt kor der. Og det er fordi at jeg har hytte i Rindalen, og jeg føler at jeg vil gjerne bli litt bedre kjent med befolkningen. Og da fant jeg at jeg måtte melde meg inn i et kor der, for å bli litt bedre kjent. Så jeg drar inn til Rindalen en gang i uka hjemme på korøvelse. Så liker jeg å være med som frivillighetsarbeid. Så det har jeg blitt veldig engasjert i nå. Fantastisk. Og du, Wenche, du har jobbet med renhold og som husmorvikar en del år. Hva er egentlig en husmorvikar? En husmorvikar er en som skal avlaste en småbarnsfamilie som har en del utfordringer. Det kan være i form av sykdom, fødsel, en del andre ting. Men også en del voksne også, da, som trenger litt hjelp. Som sliter på det fysiske og psykiske. Da. Og det vi står og hjelper med, det er i form av stell, omsorg, rengjøring. Det kan være å handle mat, lage middag, forskjellige ting. Så bra. Hvordan synes du er å komme så tett inn på familien som du gjør på den måten da, når du er en husmorvikar? Det blir jo litt spesielt, for blant småbarnsforeldre så får du et veldig nært forhold til dem, for du er der over lengre tid. Og da er du der sammen med familien, så du får et veldig nært forhold til dem, så du føler deg nesten som et familiemedlem selv. Ja. Mange småbarnsfamilier spesielt, og kanskje også de med helseutfordringer, de kan oppleve at hverdagslivets krav og forventninger til vasking av hus og hjem, at det blir uoverkommelig. Du har jo kommet inn som en reddende engel i mange slike familier. Hvordan er det å kunne avlaste på den måten? Jeg synes det er veldig givende å få lov til å hjelpe til, da. Det synes jeg. Og nå i dag så eksisterer jo ikke husmorvikaren lenger i kommunen. Det er noen som driver privat, det er det. Men, så der føler jeg at jeg kan bidra og få lov til å hjelpe til. Da. Og det har jo vært en del familier jeg har vært hjem til. Det kan være i form av husarbeid, det kan være handling og mat, og en del som har barn da, som trenger litt ekstra hjelp og oppfølging. Det kan være henting på skole, på barnehager. Det kan være aktiviteter de er med på. Så en del foreldre har jo en del utfordringer i forhold til jobben sin, og da må de finne noen løsninger for å få noe til å hente og bringe. Så har bidratt og hjulpet til der, og samtidig så sitter barnevakt og passer på barn og sånt, hvis foreldrene skal komme seg ut, eller at det er ting de skal være med på da. Så det synes jeg er veldig givende å få lov til å være med på det. Det er nok givende for familien nå, tenker jeg. Ja, håper jo det da. Og så har du vært sponsor på
For Tabitha går helt siden vi startet I 2018. Tusen, tusen takk for at du har vært trofast giver I over 4 år, Wenche. Hva var det som gjorde at du valgte å støtte Tabitha Go og fortsette å gjøre det I dag? Det da at jeg fikk høre om Tabitha Go da, som skulle drive et prosjekt I Uganda I flyktningeleiren. Og det synes jeg var veldig positivt. Da. Så jeg ville gjerne være med på å bidra litt. Grann. Og jeg håper jo at jeg har muligheten neste år nå I 23 og få lov til å være med og dra nedover og få lov til å se det arbeid som blitt gjort, men også det som fortsatt gjøres ned der. Så jeg vil nok fortsatt være med på det prosjektet her. Supert. Og hva egentlig det viktigste for deg I jula, tenker jeg? I år så ble det litt spesielt for meg, fordi at jeg har bestemt meg for at jeg skal feire jula I vår frukirke. Så jeg skal være frivillig og hjelpe til der. Og jeg føler at det litt spesielt nå I år, I og med at det så mye folk som trenger hjelp og støtte. Så jeg synes det gjør litt godt å få lov til å være med og hjelpe til. Fantastisk. Tusen, tusen takk for at du kom til studio, Wenche. Og takk for den flotte innsatsen som du gjør I mange hjem. Rundt omkring. Og nå skal vi få en sang av Miriam Venås fra Romsdalen med en nydelig julelåt. Snowflakes in the air I see, I know it is Christmas. Lonely people can't be seen, just happy faces. The overwhelming joy. Sound of darkness nobody can see. Distance is longer this Christmas time. Just remember and listen to me. For this is your song. I sing it to you. Once more, I know you need it again. The winter will turn to spring, and birds will sing, and you'll grow stronger again. Stars are shining down on. Can't see it. The child that came to help you through, you can't believe it. Outside a choir sings, oh holy night, but in the where is the light that you need? The distance is longer this Christmas time, but just remember and listen to me. For this is your song. I sing it to you once more. I know you need it again. The winter will turn to spring, and love will bring you back together again.
see your sun, I sing it to you once more. I know you need it again. The winter will turn to spring, and birds will sing, and you'll grow stronger again. Snowflakes in the air I see, I know it is Christmas. Tusen takk til Miriam Venås for en nydelig julesang. Ønsker du å vite mer om Tabitha Go sitt arbeid, så går du på vår hjemmeside tabithasenteret.no. eller på luke 1 i julekalenderen. Tusen takk for at du ser på. Vi i Tabitha Go ønsker å spre håp og løfte opp enda flere kvinner og barn som lever vanskelige liv i Uganda. Ønsker du å gjøre det samme? Ja, da er det 3 måter å gi på. 1. Du kan gi et valgfritt engangsbeløp på Vips 529205. 2. Du kan bli fast giver. Da får du sponsorrapporter om alt som skjer. 3. Du kan bli fadder til et barn. For 500 kroner i måneden kan du dekke basisbehovene og skoleutgiftene til barnet. For å bli fast giver eller fadder, gå til tabithasenteret.no/gi. Tusen takk til alle som gir.